En av Disneys største tegnefilmklassikere kommer nå på video for første gang. Sjekk dette. Med noen av de kuleste og villeste Disney-figurene du har sett. Absolutt, det finner ut. Møt Dodger. Råstreit type. Fagin. Tito. Hva sier du det, Gud? Georgette. Det ville skapet til krek. Der har jeg draget. Og Oliver. En pusekatt. Come on, vi er den. I Oliver og gjengen. All right. Den klassiske historien om Oliver med en Disney-twist. Ja. Han er den foreldreløse kattungen som flytter opp fra gata. Kom, pusekatten. Så skal du få mat. Og inn i et pent velstandshjem. Er den ikke søt? Har du noe begrep om hvilken skål du slikker? Min! Men når lille Oliver kommer i store vanskeligheter... Vi har kidnappet Oliver! Kom, mamma! Hei, vi drar! ...er det Dodger og vennene hans som må hjelpe ham. Jeg brakker meg! Et spennende eventyr som du kan dele med hele familien. Dra deg vekk, kvinne! Jeg kjører! Bli med på moroa! Og syng med i en rekke fengende sangnumre. Jeg leier livet opp. Jeg tar en streik. En del kroner her. Har du tøtt, er det greit. Så bli med i gjengen. Ja! Og innlem denne klassikeren i Disney-samlingen din. Oliver og gjengen. Nå på video. Høysann, er dette tortur, så bare lenk meg til veggen.